menyen øverst til høyre velger du min side. Og du logger da inn på min side med Vipps. Og kommer inn og velger min side igjen. Og går da ned til der det står samtykke. Og så gjør du slik at du velger de punktene du vil samtykke til, og så lagrer du.